Hei, Sand. Her Håvard Melnes som ringer fra folk flest. Snakker jeg med Norges yngste mor? Snakker jeg med Norges eldste mor? Gratulerer med sekslinger. Velkommen ombord, Håvard. Kjenner du noen kjendiser? Nei, jeg kjenner ingen kjendiser. Vigdis, hei. Henrik, kan du... VG har det, Dagblad! Alle har det! Vi har ingenting! Da sett melding oss på desken. Denne dama er kronprinsens nye kjæreste. Hun er skilsmissebarn, alenemor, og hun har en fortid. Hva vil du? Nei, jeg jobber litt for folk flest, så vi synes det er så spennende med deg og kronprinsen. Håvard Melle, så jeg kommer fra ukebladet Folk Flest. Ja vel. Skål. Lag en hyggelig sag om datteren. Gjør du det? Skal jeg gjøre det. Skal jeg på en konstant for i dag? Nå står dere utenfor mitt hjem hver dag, døgnet rundt. Jeg orker ikke mer. Jenta mi. Ja. Du har nettopp gått opp 200 000 i lønn for å henge ut Svenno. Drit ut en alkis som han vet hva han er på. Han vet hva slags spill det er. Stopp bilen, jeg skal. Nei, du skal ikke det. Jeg skal ikke slappe av. Det er bedre enn på.